Brede Kjøstad, dette vår første hjemmekamp med nytt vant, og det gikk ikke helt som planlagt. Nei, jeg sliter litt med ting på Jordal. Det er ikke det eneste som problemet på Jordal, det som skjer med doggen. Så vi er avhengig av å få ny hall, og det jo mer enn noen gang. For mange på tribunen så var det vanskelig å se hvor stort problemet egentlig var. For spillerne, hvordan opplevde dere det? Nei, da vi måtte gå av i første perioden her, så var det ille. Da så vi ikke, sånn Søberg som sto i målgården, han så ikke ut av zonen sin engang. Det blir ny kamp satt opp av forbundet, jeg vet ikke helt når det enda. Men det ble jo en periode spilt, en scoring og et annullert mål. Hva kan du si om den perioden som ble spilt? Jeg synes egentlig vi starter litt sånn halvveis, eller? Nei, jeg vet ikke. Vi var litt på herda, føler jeg, og så får vi en gyllen mulighet i 3-5, og så er vi uheldig at Morten tryner litt der, og da skårer hjem på den muligheten der, og da klarer vi liksom ikke helt å komme tilbake, så er det ikke lett at spillet blir avbrutt i et par minutter hvert 4-5 minutt ellers, så jeg vet ikke, kanskje det kan være en fordel også at vi får en ny match.